Å nei, køen lang. Det går raskt, bare vent. Jeg har hastverk. Beklager, jeg har det travelt også. Huff, dette blir stressende. Slapp av, snart det din tur. Håper det går fort. Ja, vi klarer det. Å nei, eplene falt. Det går bra, jeg hjelper deg. Takk, jeg klumsete. Haha, det skjer med alle. Huff, jeg håper ingen ser. Det gjør ingenting. Jeg må plukke dem opp raskt. Ta det rolig, vi har tid. Å nei, hvor mye koster alt dette? Det blir 350 kroner. Hva? Så mye? Ja, det dagens tilbud. Jeg har ikke så mye penger. Du kan betale med kort hvis du vil. Ok, la oss prøve kort. Vi prøver og ser om maskinen virker. Her kortet mitt. Beklager, maskinen virker ikke akkurat nå. Å nei, hva skal jeg gjøre? Du kan betale med kontanter. Jeg har bare litt kontanter. La oss se hvor mye du har. Ok, håper det går. Ikke bekymre deg, vi løser det sammen. Her pengene mine. Du mangler 50 kroner. Å nei, hva skal jeg fjerne? Kanskje brødet? Nei, jeg trenger brødet. Hva med melken? Ja, det går bra. Nå blir det riktig beløp. Jeg trenger en pose. Det blir 5 kroner for posen. Å nei, mer penger. Du kan bruke egen pose. Ja, jeg har en. Supert. Tusen takk. Ingen problem. Jeg tror jeg mistet kvitteringen. Det går bra, vi kan sjekke systemet. Å, takk. Vent litt, så finner vi den. Ok. Der den. Endelig. Nå kan vi fullføre betalingen. Alt ser riktig ut nå. Ja, vi sjekket alt.
Takk for hjelpen. Ingen problem. Nå kan jeg gå. Ha en fin dag. Takk. Farvel. Å nei, posen revnet. Her, ta mine. Tusen takk. Eplene ruller nesten bort. Vi må være raske. Jeg trodde alt var over. Ha. Nei, shoppingeventyret fortsetter. Vi må bære posene forsiktig. Klarer vi det? Pass på sekken min, den er tung. Ok, jeg holder den. Hei, kan jeg sitte her? Ja, selvfølgelig. Huff, bussen er så full. Eplene ruller nesten på gulvet. Ha. Vær forsiktig. Vi må holde alt stramt. Endelig hjemme. La oss bære posene inn. Eplene først. Brødet må ikke bli knust. Melken står oppreist. Det ser bra ut. Huff, vi klarte det. Ha. Shoppingeventyret over. Hei, hvordan gikk det i butikken? Helt kaos. Poser revnet. Kortet fungerte ikke. Å nei, hva gjorde du? Vi brukte kontanter, men det var vanskelig. Jeg må lære å betale riktig. Ja, alltid ha kontanter og kort klart. Takk for tips. Ingen problem. Maria, legg eplene i kurven. Ok, forsiktig. Brødet må på hyllen. Ikke bli knust. Melken på bordet. Klar. Tusen takk for hjelpen. Ingen problem. Å nei, melken nesten falt. Hold den. Huff, det gikk akkurat. Vi må være forsiktige. Eplene ligger trygt. Brød også. Ha, vi trenger trening. Ja, men vi klarte det. Nå kan vi ta en kaffe. Ja, vi fortjener det. Shoppingeventyret er over. Ha, men vi lærte mye.
Neste gang blir det enklere. Ja, med handleliste og samarbeid. Perfekt plan. Da er vi klare for neste tur.